får prøve. Vi får se. Skal prøve. Ja, god dag. Mitt kjempetøffe rock'n'roll-band heter Aslak Gitar. Ok, folkens! Jeg skal starte med en rockesang, som en skikkelig advarsel til dere der ute, om en fare som truer hele vårt samfunn, og som ikke alt for lenge kommer til å oppsluke oss og utslette alt det vi setter pris på. Ok! Hele verden full av gamle damer. Jeg tror de samarbeider i store klaner. Samlingsmerket hvite, blonde gardiner. Uniformen sorte pelser av flodde kaniner. Jeg tror de pønsker på noe virkelig skummelt. Jeg tror de planlegger å gjøre et kupp. For gamle damer har intet å tape. Det de levde for alt forbi. Solo! Snart har de spart nok penger i sine madrasser ved å spise hundemat og sitte vakt på dasser. Plukke panteflasker og naske i butikker. Kjøpe tilbudsvarer og snike på trikker. Når har de vunnet nok ganger i bingo og premiekryssord. Og dratt nok ganger til Danmark for å spille på automat. Solgt nok sterke reseptmedisiner til narkotiserte menn og kvinner. Til å kjøpe en masse digre tanks og en tonn med bomber, så de kan ta hele verdens befolkning med seg i graven den dagen de omkommer. Solo! Takk skal dere ha.